euch so her. Hallo! Willkommen zu einer neuen Episode mit meinem Tekkit Tutorial. Das war wohl Episode 3. Ich habe vært litt nær her i gruva og samlet litt ting siden jeg avsluttet av siste episode. Nå har jeg mer enn en stack med kobber, og kobber kan du bruke av ledning, og ja, jeg sa det i... Jeg har sagt hva du kan bruke til i andre episode. Åh, uranium! Åja, jeg trenger iron pickaxe for deg. Jeg trenger også iron pickaxe for å ta i rubien. Tin trenger jeg ikke. Det her var det nok. Iron. Iron. Jeg trenger iron. Mer iron. Mer, enda mer iron. Jeg må ha iron. I need iron. Sånn der. Bare en liten pause. Hva? Iron. I found iron. I found iron. Hvorfor er zombie der? Iron. Hvorfor er det en til zombie? Nei! Rage quit. Rage quit.